Når du har spilt inn en film på 360-kamera ditt, så må du overføre filmen til iPaden for å redigere den. I vårt eksempel så bruker vi Insta360 One X. Og det jeg gjør at jeg går på album, og så går jeg på kamera, som nå ikke koblet til, og så velger jeg den filen jeg ønsker å overføre, og så trykker jeg overfør. I vårt eksempel så jeg nå allerede lagt inn denne på harddisken, og du kan se at jeg, når jeg local, så jeg på harddisken på iPaden, og her kan jeg velge mellom å se på bildene mine og se på videoene mine. I dette tilfellet det jo denne videoen som vi bruker i eksempelet, så nå åpner jeg denne for redigering. Det dere ser her at jeg allerede har klippt i denne videoen. Jeg skal vise hvordan jeg gjorde det. Jeg går på denne pennen oppe til venstre, og når jeg går inn på pennen, så har jeg blant annet muligheten til å trykke på trim. Og trim, det vil si at hvor mye av filmen det som skal bort. Så det, så trykker jeg på den, og så sier jeg hake, så kan dere se når jeg trykker på play nede til venstre, nå spiller den filmen. Og her ser du at jeg ikke sier noe i selve filmen. Legg også merke til at selfie-sticken som jeg holder i høyre hånd, nå borte. Jeg kan panorere meg rundt i bildet, for dette jo et 360-bilde som vi snakker om. Men jeg vet at cirka etter 5 sekunder, 6 sekunder, så begynner jeg å snakke. Og da går jeg inn, og så trykker jeg igjen på pennen oppe, og så velger jeg trim, og så velger jeg at jeg skal inn til 6 sekunder, og så går jeg og trykker oppe til høyre. Og da begynner filmen på dette tidspunktet. Så kan jeg selvfølgelig gjøre det samme med å ta vekk slutten. Så hvis jeg trykker til høyre her på slutten, så kan jeg velge for eksempel at du ikke ser hånda mi stikke fram på den måten. Og dermed ser jeg at jeg lukker munnen i forhold til å være ferdig å snakke. Og da kan jeg trykke på punkt igjen for å da klippe vekk det. Vi kan selvfølgelig gjøre mye andre ting her uten at dette skal være noen redigeringsfilm, men jeg skal bare vise hva vi har muligheter til. Vi har mulighet til å legge på filtre, vi har mulighet til å stille kontraster og så videre, vi har muligheten til å sette opp hastigheten, og det faktisk en veldig grei ting å få med seg. For eksempel hvis du ute og går en tur i skogen, og det skjer 5 minutter som det ikke skjer noe viktig, ja, da går det an å klippe det vekk i et tredjeparts redigeringsprogram. Dette programmet klarer bare å ta vekk starten og slutten. Eller man kan kjøre veldig høy hastighet som hyperlapse. Og da går jo dette veldig, veldig fort, og du får kortet ned tiden vesentlig. Så hvis man tar opp en tilfeldig film, og for eksempel du møter 3 dyr på din vei i løpet av 20 minutter, så kan det gå veldig fort mellom de tidspunktene da du ikke ser et dyr, til da du for eksempel ser et dyr. Og hvis den fuglen flyr for deg, forbi deg bak deg, så kan det hende at du oppdager det i post-production og velger å snu kamera og fortelle om det bak. Fordi at i 360-video så filmer du jo alt overalt hele tiden. Da trykker jeg på X, og så, opptrykker jeg på hake, for da har jeg gjort dette valget.